Dere har nå jobbet i flere måneder sammen, og IA har vært et fast innslag på agendaen. Nå skal dere bli en offisielt godkjent IA-bedrift. Dere skal ha en 10-minutters presentasjon foran representanter fra deres lokale NAV-kontor. Presentasjonen skal inneholde følgende. Hvordan dere har jobbet med IA, hvilken forståelse dere har for IA-arbeid, hvordan dere har gjort ting i praksis, hva har fungert, hva utfordringer og suksesser har dere hatt, og hvordan dere kom frem til løsninger. Etter ferdig presentasjon og samtale blir dere offisielt godkjent. Det er en veldig god motivasjon for å fortsette arbeidet. Dere har nå fått verktøy til nøkkelen til suksess. Fokus på trivsel, kommunikasjon og oppfølging. Gratulerer så masse, og lykke til med videre arbeid i bedriften.